Vær så god, alle troll. Hei, jeg er Camilla, og jeg er født i året 1800. Og nå, i 1814, så er jeg altså 14 år gammel. Tenk deg altså at jeg er Camilla, som snakker til deg fra 1814. Og så skal jeg fortelle deg hvordan det var å gå på skole den gangen. Vi har fått ny grunnlov, og i den så står det mye om hvor viktig opplysning og utdanning er for det nye Norge. Da den nye grunnloven ble skrevet, ble paragraf 106 vedtatt. En slags handlingsregel som sørget for at alt som tilhørte kirkens gods og gull, kun skulle brukes til opplysning og kirkeformål. Den 30. november 1814 ble det vi kan kalle datidens oljefond bundet til første departement, forløperen til dagens kunnskapsdepartement. På gården der jeg bor, så kommer det en lærer 2 dager i uka. Nå kan vi hele den lille katekismen på rams, både forlengs og baklengs. Og til våren så skal jeg konfirmeres. Da blir det ikke mer skole på meg, men da slipper jeg å bli slått med linjalen hver gang jeg snakker i timen. Men jeg kommer til å savne alle de fine salmene vi lærer. Herre Gud, ditt dyre navn og ære, over verden høyt i jakt skal være. Og det kalte de musikk? Hallo, jeg er glad for at jeg har slutt på pugging av bibelvers på skolen. Selv om det er tøft nok med prøve i RLE. Unnskyld, det skal hete KRLE. Samfunnet endrer seg, og Norge trenger ny kunnskap for nye tider. I Kirke- og undervisningsdepartementet har de fått ny skolekonsulent. Hartvig Nissen heter han, og Hartvig vil at barna skal få matnyttig kunnskap. Jenter og kvinner må også ha utdanning, mener han. Og vi får den første utdanningen for lærerinner. Fra 1860 skulle fastskole være den vanlige ordningen, ut med omgangsskolen og opp med skolestua. Det bygges skolestuer over hele landet. Departementet gir lån og støtte, og et helt nytt skolevesen kommer til syne. I dag leser læreren noe Hartvig Nissen har skrevet om oss skolebarna. At ethvert geni, ethvert talent, ethvert anlegg som finnes langs våre kyster og mellom våre fjellde, blir undergivet den befruktede undervisningens påvirkning. Den befruktede påvirkning? Han mente jo på en måte at Norge kom til å ta helt av hvis alle bare fikk ordentlig utdanning. Han var jo liksom inne på noe der, da. Hartvig Nissen var den fremste pådriveren for store skolereformer fra midten av 1800-tallet. Den norske skolen utviklet seg nå i retning av at barna på bygdene og i byene skulle få likere utdanningsmuligheter, og at alle også skulle ha adgang til å ta høyere utdannelse. Nå får vi gå 7 år på folkeskolen. Fortsatt er det mye pugging og samvers, og alle er redde for læreren. Men alle får jo gå, både gutter og jenter, fattige og rike. Jentene får til og med lov til å gå på gymnaset og universitetet. Men da skal du ha en far med litt på histemunnen, altså. Slutten av 1800-tallet og de første 10 årene av 1900-tallet skulle bli tiden for oppstart av mange nye akademier og høyskoler. Fra Agderfylken i sør til Tromsø i nord. I 1922 ble Norges lærerhøyskole opprettet på Lade. Nå går vi i klasser med barn på vår egen alder, og lærer Solberg har ikke lov til å slå oss lenger. Det må man jo se på som et stort pluss ved siden av gratis bøker. Vi har fått gratis tannlege også. Så noe vondt forsvinner og blir erstattet av noe mye verre. Etter min mening da, skoletannlegen. Men når jeg er ferdig med 7. klasse, så må jeg slutte for å hjelpe mor hjemme. Mens broren min, han skal få gå på realskolen. Tenk om jeg måtte slutte på skolen for å hjelpe til hjemme. Det hadde jo bare vært teit. Det er jo mange land andre steder i verden hvor barna må jobbe fra de er bittesmå. Og der har de ikke skjønt at jentene er smartere enn guttene. Jeg synes vi burde tenke litt mer på de barna. Nå som det er krig, så har mange av lærerne våre havnet i fengsel. Og mange vil ikke jobbe fordi de ikke vil gjøre som tyskerne sier. Så nå er skolen vår stengt fordi soldatene bruker den til å bo i.
Jeg trodde aldri jeg skulle savne å gå på skolen. Etter 2. verdenskrig starter et omfattende skole- og utdanningspolitisk prosjekt, der alle skal få mulighet til god læring. I 1947 kommer Statens lånekasse for å sikre lik rett til utdanning for alle. De sier at forskjellen på studielånet og ekteskapet er at studielånet varer for evig. Men nå kan jo mange flere begynne å studere uten at foreldrene må være rikinger. Det er jo egentlig veldig bra. Fra 1950-årene utviklet det seg et nært samarbeid mellom Arbeiderpartiet og deler av den pedagogiske ekspertisen. Barna får bokstavene mer inn på livet når de får ta i dem og føle på dem. Og hele tiden holdes kontakten med bilder eller egne tegninger. I 1954 kom lov om forsøk i skolen og opprettelsen av det mektige Forsøksrådet for skoleverket. Forsøksrådet? Har jeg aldri hørt om. Herfra drev fagpedagogen i mange år store forsøksprosjekter i skolen. Men skal ikke barna lære å lese, og skrive og regne? Jo visst, men gjennom leker og spill. Men de politiske målene bak forsøkene var hele tiden å innføre den felles og obligatoriske 9-årige grunnskolen, som vi fikk i 1969. Mange i skolen følte seg som prøvekaniner, men det ble svart at prøvekaniner har mye mer interessante liv enn andre kaniner. Nå er det helt vilt. Storebroren min, han går på Blindern. Men i stedet for å studere sosiologi, så går han på sånne ML-møter og demonstrerer mot kapitalismen. Fatteren er helt rasende. Jeg skal begynne på forsøksgym. Store studentkull, studiefinansiering og bedre økonomi. Nå strømmer det studenter til universitetene. Og de nye studentene er ikke som de gamle gode. De nye unge stiller krav, og de protesterer. Det å kaste en stein, er det i grunnen så mye verre enn å kaste bomber? Nå er det blitt skikkelig stilig å gå på skole. Vi diskuterer og snakker om følelser, og hvor barna kommer fra, alt mulig. Jeg har blitt helt vilt god på makramé forresten. Brutteren, han har blitt pappa, så nå går han i tog for flere barnehager og lavere melkepris. Etter krigstiden ble tiden for de store strukturreformer og pedagogiske omveltninger. Kirkeundervisningsminister Bjartmar Gjerde kan fortelle verden at nå, i 1975, har vi faktisk verdens beste skole. Vi har fått et skolesystem med muligheter for alle. Men lærer barna noe i skolen? Nyttårsaften 1986 spør Gudmund Hernes i en Dagblad-kronikk om ikke det er slik at et middelmådig universitet i Oslo sprer ambisjonsløsheten nedover i et altfor selvtilfredt skole- og utdanningssystem. Nå skal jeg garantert få gå videregående når jeg er ferdig med ungdomsskolen. Det er jo kult, men jeg skal ta yrkesskolen. Det er fordi jeg er bedre på praktiske ting enn på bøker. Men nå sier de at det skal bli mye mer teori. Noen bør fjernes altså. Rundt årtusenskiftet møter Norge for alvor den internasjonale utdanningsverdenen. Det såkalte PISA-sjokket viser at det ikke står så bra til med kunnskapsnivået i skolen. Og Norge gjør nå mye for å bli en del av et integrert europeisk marked for høyere utdanning og forskning. Likestilling handler om likhet mellom gutter og jenter. Utdannings- og forskningsdepartementet blir til Kunnskapsdepartementet i 2006, og barnehagene blir tatt med i forvaltningen. Og nå er dette virkelig departementet, fra vogge til disputas. Jeg synes det er kjempegøy å gå på skolen. Vi lærer jo masse, og jeg trives kjempegodt. Men jeg lurer jo på hvordan det blir for barna mine, og barna deres igjen. Moderne undervisningsformer krever meget av sine utøvere, og det levende materialet som pulserer under hendene på dem må hver dag møtes med et nytt fond av fantasi, av forståelse, av varme. For barna er slikt stoff som framtida lages av.